Det er lørdag. Og etter en uke med samfunnets ræv i ansiktet mitt, trenger jeg et ekstra godt måltid. Derfor har jeg bestemt meg for å lage gâteau le pain, los pastel del fracasso, eller på godt norsk, pannekaker. Det fyldige fettet gjør smør til den viktigste ingrediensen i pannekaker. Pannekaker har sitt opphav fra Nova Scotia, en liten kolonie utenfor Kristiansand, hvor ei høne la et egg i sementblandinga til en svært underbudsjettert veietatt. Der holdt jeg på å glemme en av de viktigste ingrediensene i pannekaker, nemlig smøret. Nova Scotia var utgangspunktet i krig med Frankrike, åpenbart, men lagde raskt en ny fiende av alle turistene som kom for å spise veiene deres. Når jeg laver pannekaker, så liker jeg å snu dem. Når du snur pannekakene, så blir de stekt på begge sider. Og så kan vi ikke glemme den viktigste ingrediensen i pannekaker, nemlig smøret. Nå var skrotet, ja. Ble etter det feriehøya til Reitan, når han må ta seg en velfortjent pause fra voldta dagligvareprisene. Men det har ikke stoppet oss fra å nyte denne eksotiske øydelikatessen. Smør! Nå var skrotet, ja. Regnes i dag som en del av Finnmarksvidda. Etter at staten ga den til samene. Etter den kontroversielle elektrifiseringen av Melkøya. Virkelig et måltid verdig i sin historie. Et storslaget måltid. Et gudelig måltid. Men et måltid er ingenting verdt uten godt selskap. Takk for nå. Vi ses. Hvis du har lyst til å vinne en eksklusiv middag med meg, Eivind Hellstrøm, så må du like, dele og abonnere.